Missing someone, but with all your arms. Hei, velkommen til en ny video på min kanal. Med Milda. Yay! I bakgrunnen. Så i dag så skal jeg ha en til Minecraft-video som jeg hadde vant til. Så det var ikke. Så, jeg drar på Bali, eller jeg er i Bali når dere ser det her, tror jeg. Så jeg har bestilt ting som jeg kan bruke i Bali, som sommerklær, og Junkard har ikke fått inn så mange sommerklær akkurat helt enda, virker det som. Men jeg plukket ut det jeg føler jeg kan bruke fordi det ikke er så varmt. Så hvis du bruker den koden som står her, Amalie O15, så får du 15% rabatt på Junkard, ikke salgsvarer, deals og kampanjer. Og den varer til 2. mai. Da tenker vi starten! Ok, så vi bare starter med det første jeg ser som vanlig, og da blir unboxing. Første jeg ser er denne. Jeg har ikke klart på at du sitter bak det. Du kan jo sitte her da, bak der. Der, ja. Ok, jeg må ta ut den her, jeg glemte av det andre. Nei, så den første, derfor er den her, og det er Tupac! All eyes on me! Fuck your mom and the click and clean! Den ser sånn ut. Og jeg elsker jo alt som har med rappere å gjøre. Ok, skal jeg velge? Ja. Litt crazy, for det første jeg så. Ok, da vet jeg hva det er da. Det her er samme mesh-toppen som jeg har bare i blå. Og jeg likte den så godt, så da tenkte jeg vi kjører på. Samme som jeg har i blå. Og ja, samme som du har i blå. Den ser sånn ut. Og jeg elsker den fra før. Ja, størrelser har jeg har alt som regel i små, som du er på. Og jeg er 1,65 eller 64 høy. Hvem har ikke pakket den engang, ja? Det her er Levi's 501 shorts. Hei, brace. 501 shorts. Og det ser sånn ut fra Levi's. Fordi jeg elsker Levi's shorts. Og jeg har 2 Levi's shorts til, og jeg elsker dem. Og siden jeg skal slike sol, så må jeg ha en shorts. Og den er i størrelsen 27, fordi jeg tok bare utgangspunkt av modellen, ja. Fordi jeg mener jeg bruker 27. Noen ganger 26 hvis det er veldig heldig. Og 28 hvis det er veldig uheldig. I don't know what to say about it. I'm just one of them, so I'm sharing. Det er et shirt fra Junkers eget merke som ser ut som jeg har slakta en leopard. Kanskje er det vanskelig å vise. Og så er det en slags skrå nedi der, og jeg tenkte at det sikkert er sånn flowy å bruke i Bali. Det kan vise fra lenger borte. Men jeg skal ha det på etterpå da. Kan jeg prøve det? Åh, den var fin! Og så er det sånn deilig stoff da. Det er ikke sånn silke som er sånn elektrisk stoff. Så ja, jeg prøver ut noe nytt. Jeg har ikke så masse skjørt og sånn, for jeg er ikke så glad i det. Men nå må vi ta med meg trakket til her. Åh, den var fuktig. Jeg vet hva det er. Seriøst? Åh, den var faen, den var så fuktig. Den her har jeg kikket så mye på, fordi jeg har sett at den kan ha fått på sånn. Det er en sånn regnjakke da, som er sånn. Jeg trenger ikke å bruke det som regnjakke, men det er sånn jakke, sånn latexjakke. Ja! Fra Rains. Det er det merket med de sekkene her, ikke det? Jeg har lukta litt maling. Jeg prøvde ikke å bestemme om lukta maling blandet med reker. Så det er sånn her. Og det er ikke den der, fordi jeg vet at de har en sånn håpe også, på en måte. Den er i small/medium. Det er en sånn tøy shorts, som man kan trene i sikkert også. Nei! Bare helt vanlig trenings standard fit shorts. Små, fin, lenge i livet. Pass at du venter bak. Nei, jeg vil ikke se. Slippers! Åh, de var kule faktisk. Det er et par slippers, som jeg mener er sånn vanntettslippers, sånn gummislippers liksom, fra The White Brand. De var fine, de så egentlig oransje ut når jeg bestilte dem. Mm. De skal ta meg til Bali i hvert fall for å bruke på stranda og sånn, fordi Birkenstocks blir så jævlig stygge når man går på stranda med dem. Det er jo som jeg har gitt deg. Jeg har kjøpt alt til deg, og du er jo så fornøyd. Begge to. Åh, nei, det er en sykkelshort som er slangeskinn. Det er i hvert fall tydeligvis veldig inn ifølge motefolkene her i verden, så... Eller på vei ut, hva vet jeg? Jeg går med det jeg vil ha. Men det er sånn treningsstoff, og det er fra merket Junkard, er det ikke noe? Urban Classics. Vagina! Dette er en t-skjorte. Du kan tolke det som du vil, om det er en appelsin, om det er en grepfrukt, eller om det er en dåse. Jeg sier dåse, så jeg vil... Det var deilig stoff også. Det er i hvert fall, i min mening, bildet av en dåse her. Og det synes jeg er flott. Because women have a dosey. Her var Fifi en dosey. I'm in love already. Men det var en fin Fifi. Men jeg tror ikke det er en Fifi. Men jeg tror du skal liksom minne om en Fifi. For jeg tror ikke det er lov å stemple på en Fifi. Ser du? Det skal være en frukt også. Ja, jeg tror det er enten apelsin eller mandarin. Hvis du ser, så ser du ut som en frukt. Nei, det så ut som en... Grepfrukt? Ja. Jo, females greier der. Ja, det er for jenter som skal gå på skole. Nå kan dere lese hva det gjør hvis du kjøper den der. Hvorfor lukter du på rumpa min? Ja.
Og hei sammen. Dette er en jumpsuit fra Junkyard, faktisk. Sitt eget merke. Jumpsuit A Day's Work. Og den er sånn... Safari. Ja, litt sånn safari. Jeg... Hårball. Unnskyld, hårball. Det er hvertfall en sånn jumpsuit som med sånn vranga... Dømmer. Ja, det synes jo ikke så bra nå da, men trykk på linken da vel. Jeg kan jo få noe snart, men jeg tror at jeg vil bli bort. Dette er en crop t-skjorte, som det står «You're not alone», og så er det katte på, og jeg tenker på meg selv om sånn 20 år. Men så du spørte du blir 20 år? Nei. Nei. Det er meg om 20 år. Det er sånn at jeg prøver å... Det er den kvoten jeg sier til meg selv med katter innblandet. Så er det allergisk også? Ja, sånn er det da. Men det er hvertfall den jeg sitter inn. Oi, sånn. Oi! Den var sykt fin! Dette er en, en sånn skinne... Det er en tights, det ser ut som en bukse, men det er en tights. Som jeg... altså, let me tell you guys. Jeg har slitt veldig lenge nå, sykt lenge liksom. Det har vært skikkelig vanskelig, jeg har vært skikkelig ned i kjelleren. Fordi jeg fant aldri en bra skinnbukse. Og nå har jeg finnet den. Noen skikkelig ordentlig glinsetights liksom. Glinsetights? Skikkelig ordentlig glinsetights. Nå gleder jeg meg! Safari. Ok, you guys. Den var jo sjukt nice da. Dette er en sjukt nice t-skjorte-skjorte. Ja, du skjønner sånn t-skjorte-skjorte. Ja, sånn Hawaii-skjorte. Ja, det var kjempefint. Og den er litt small, og den er fra Motel. Made in Indonesia. But you guessed it. Jeg skal dit! Dit skal jeg! Og det er veldig flowy, som jeg... Altså, det er sikkert sykt deilig å gå med det da. Eller noe? Ja. Next! Jeg vet hva det er. Jeg jo. Hei, hei dere! Nå har jeg noe spennende oppi her til dere. Nei, til meg. Til dere, det er giveaway! Åh! Se på den veska her, dere. Herregud, liksom. Det er den nyeste Louis Vuitton-vesken. Der er en... ja, en veske, ja. Fra Nuno. Nuno. Så sånn er den veska her. Jeg er ikke så glad i vesker, men den her ligner på en lompetask. Den blir sikkert sykt kul. Den er fra Nuno. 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 Så det er en t-skjorte-kjole fra Nike. Jeg tror det er samme greie som den t-skjorta jeg har. Så den ser sånn ut. Og så er det jo liksom sykt fint å binde en sånn lompetask rundt her, da. Hvis ikke du vil se ut som en potetsekk. Fikk når du blir brun med den her, da. Ja. Dette her er en helt vanlig blå cropped t-skjorte sweatshirt. Kada! Appelsen! Det står woman, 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 woman. Rock it. Sticker, fin, nice, ja. Og så har du skulderputter. Der er det. Før vi åpner denne med disse fantastiske skoene, så ligger det et par briller oppe her, som jeg gleder meg sykt å bruke. Fordi jeg har sett så mange YouTuberer bruke de brillene her, som hjelper mot skjermen på PC-en og iPhone og alt. Sånn blått lys, hvertfall. Så de er fra Kai. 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 De ser sånn her ut. Det var søtt. Og de skal jeg bruke når jeg jobber. Jeg jobber ikke sykt mye, jobben min er YouTube. Sånn er det. Ja, og så da er det til skoene, som er oppe her. Det heter Reebok. Og Fydavin og... Fydavin og... Fydavin, kjøp gjennom skoene. Altså, hva da? Altså, jeg er klar for sommer! Shit, hva nice! Så fin det var sykt. Så er det siste ting, som er neon. Du kan se noe crazy! Jeg tror de her kanskje er litt gjennomsiktige, fordi man ser... I virkeligheten så ser man lappen gjennom. Men det er i hvert fall et par sykkelshorts fra Junkyard. De er i små. De er neongane. Hvis ikke du ser det, blir du blendet. Det var egentlig det jeg hadde for den Junkyard-videoen her. Og beklager om ikke det kommer så masse videoer mens jeg er i Bali. Fordi det er liksom en ferie. Jeg slapper litt, men jeg skal filme der. Og ikke bli sinnet for meg for at jeg tar en liten ferie. For jeg har faktisk ikke dratt på ferie hele friåret mitt. Så la meg flå nå. Så tusen takk for at du så på denne videoen. Og husk å like hvis du likte den. Hvis du liker Junkyard-videoer. Hva må man gjøre før jeg blir med i Olsenmannen? Trykk på abonner-knappen, og bjella. Ha det!